Ifølge The Times onsdag 24. november var det den russiske hemmelige tjenesten FSB som stod bak drapet på 6 Røde Kors-sykepleiere, deriblant 2 norske, i Tsjetsjenia i 1996. Man har tidligere antatt at det var tsjetsjenske opprørere som sto bak, men en avhopper fra FSB har altså nå stått fram i The Times med nye bevis. Hva gjør norske myndigheter nå for å bringe klarhet i sakens fakta, og hva vil man foreta seg overfor russiske myndigheter hvis påstandene viser seg å medføre riktighet? Utenriksminister Jonas Gahr Støre, vær så god. President, drapene på 2 norske og 4 andre utenlandske hjelpearbeidere ved Det internasjonale Røde Kors-sykehuset i Tsjetsjenia 17. desember 1996 var et svært alvorlig angrep mot internasjonalt humanitært engasjement og en stor tragedie for familiene som ble rammet. Og jeg har fra min Røde Kors-bakgrunn vært med på å tenne lys for disse 2 17. desember, som man gjør årlig i Norges Røde Kors. Norge har fra første stund krevd at russiske myndigheter må gjøre alt for å finne og stille disse gjerningsmennene til ansvar. Det er trist å måtte konstatere at 14 år etter drapene er gjerningsmennene ennå ikke pågrepet eller dømt. I årene som er gått siden denne ugjerningen, har Norge både på egen hånd og i samarbeid med myndighetene til de andre ofrene, landene de kom fra, og i samarbeid med Internasjonale Røde Kors-komiteen ved flere anledninger tatt opp saken med russiske myndigheter. Dette har vi gjort både på politisk nivå og kontakter på embetsnivå. I likhet med Den internasjonale Røde Kors-komiteen har vi gjentatte ganger uttrykt bekymring over manglende framgang i denne etterforskningen. Vi har mottatt forsikringer fra russiske myndigheter om at etterforskningen fortsetter, og at slike forbrytelser ikke har noen foreldelsesfrist. Så er det slik at konfliktene i Tsjetsjenia, som utgjorde bakteppet for angrepet på sykehuset, har åpenbart forvansket etterforskningen, og har i årenes løp avfødt en rekke motstridende teorier i media om hvem som sto bak. Vi har ikke hatt grunnlag for å vurdere troverdigheten av disse påstandene. Og i et slikt bredere perspektiv så føyer oppslaget i The Times seg inn i dette bildet av ulike versjoner og teorier. På bakgrunn av opplysningene som framkom i avisen, har vi foretatt en fornyet henvendelse til russiske myndigheter og bedt om en orientering om status for etterforskningen. Vi har bedt et bredt samarbeid med Russland på en rekke områder. Også av relevans til denne regionen, vi viderefører bistand til Nord-Kaukasus og særdeleshet Tsjetsjenia. Det gjelder både humanitær bistand, fremme av respekt for menneskerettighetene og styrking av rettssikkerheten. Vi forventer da at russiske myndigheter gjør sitt ytterste for å oppklare forbrytelsen og stille de skyldige til ansvar. Ivaretakelsen av sikkerheten for humanitære hjelpearbeidere er av avgjørende betydning for muligheten til effektivt humanitært hjelpearbeid, og denne type hendelser sender jo ringvirkninger ut i tid og rom når det gjelder hjelpearbeidernes sikkerhet. Partene til en konflikt er i henhold til internasjonal humanitærrett forpliktet til fullt ut å respektere humanitær personells nøytralitet, og for å unngå straffefrihet for angrepene på humanitære hjelpearbeidere må angrep etterforskes og de skyldige dømmes og straffes. Det forventer vi av Russland, og vi forventer at ny informasjon skal komme fram, og som har en viss kvalitet og troverdighet, blir kommentert og blir fulgt opp på russisk side, og vi kommer til å holde trykket oppe på det også i tiden som kommer. Eriksen Søreide, vær så god. Jeg takker utenriksministeren for svaret, og jeg synes også det er betryggende at særlig disse siste hendelsene, de siste opplysningene som kommer fram, også har gitt grunnlag for fornyede henvendelser til russiske myndigheter. Det er jo, som utenriksministeren også helt riktig påpeker, opp gjennom de 14 år som har gått, kommet mange ulike versjoner av hva som kan ha skjedd. Men det som jeg synes skiller disse nye opplysningene fra det som tidligere har kommet fram, er at det på et veldig detaljert nivå fra en person som rett nok nå er avhopper fra FSB, gis et veldig klart bilde av et hendelsesforløp som gir nærmere grunnlag for å undersøke og etterforske det. Da vil jeg også spørre utenriksministeren om det er satt noen konkrete tidsrammer for når norske myndigheter har bedt om tilbakemeldinger fra russiske myndigheter på akkurat den siste utviklingen. Utenriksminister Gahr Støre. På det spørsmålet vil jeg svare at det er ikke slik at det er en formell frist for å gi svar. Men når vi stiller detaljerte spørsmål, så vil jo vi etter noe tid spørre om hvor det blir av svar på de spørsmålene. Så er det riktig som representanten sier, at dette er altså informasjon framkommet fra en avhopper. Det er da naturlig at samarbeidende tjenester vurderer kvaliteten på de informasjonene vedkommende gir i denne saken og i andre saker. Det vil ta noe tid på analysesiden for å da posisjonere denne informasjonen i forhold til andre informasjoner og troverdigheten i dem.
Men som representantene sier, det er alvorlige og detaljerte informasjoner som vi kommer til å holde trykk på i forhold til russiske myndigheter utover i ukene og månedene som er nå i 2011, etter at vi har fått den informasjonen som har framkommet i denne ellers troverdige avisen. Eriksen Søreide til oppfølgingsspørsmål nummer 2. Ja, det er jo sånn at vi åpenbart, hverken utenriksministeren eller jeg, kan stå her og vurdere for så vidt troverdigheten til de som framkommer med opplysninger, og det er derfor bra og fornuftig at man nå har satt i gang både russiske myndigheter og også samarbeidende tjenester for å vurdere dette. Men det var også interessant for meg og for Stortinget å få vite hva norske myndigheter kan tenkes å foreta som russiske myndigheter dersom disse påstandene skulle vise seg å medføre riktighet. Utenriksminister Gahr Støre. Ja, jeg håper man forstår at det å gi et hypotetisk svar på en så alvorlig påstand, hvis den skulle vise seg å være riktig, det skal jeg være varsom med. Så jeg vil da gå tilbake igjen til det som er utgangspunktet, nemlig kamp mot straffefrihet. Et helt tydelig krav på at det skal etterforskes og rettsforfølges de som er mistenkt for å ha begått slike handlinger. Og skulle man være inne i et så følsomt faktum som disse påstandene påviser, så er det at dette nå er ute på den måten det er, vil jeg si, en ytterligere grunn til å holde trykk for å få klare svar fra russisk side. Men prinsippet om straffeforfølgelse, etterforskning, og at de som har begått handlingene blir stilt til doms, det må være vårt utgangspunkt, enten de kommer fra den ene bakgrunnen eller den andre bakgrunnen, de som har vært gjerningsmenn for denne uhyrlige handlingen.